Hei og velkommen til dekningen av Norgesmesterskapet I discgolf 2020. Vi skal følge lead card, og vi har sett 9 hull. Vi skal se de 9 siste, og Kron en Norgesmester I åpenklassen. Med meg har jeg som vanlig Sigrid. Hei, hei, hei. Og her har vi resultatene etter front 9. Knut Haaland, den berømte klamme handa rundt Kongepokalen har han for øvrig fortsatt hele 10 kast foran Håkon Kveseth på minus 18. Så har vi en som har jobbet hardt I front 9, det Kasper Skovli, kommet seg opp på minus 13. Det må han dele med tidligere Norgesmester Petter Lunde på også minus 13. Så ser vi at Thomas Stengrimsen, Jonas Tangenhoff og Ole Andreas også har meldt seg på I medaljekampen. Det jo litt gøy at folk fra Chase Club kommer og ypper seg da. Det alltid gøy. De spiller ikke med samme presse, jakter mye mer, og vi får se hvordan det utfolder seg I dag back 9. Hull 10, 112 meter, par 3. Relativt lett hull. Du skal ikke ha mer enn 3, men du vil gjerne ha 2. Litt kinky med den oben på høyre sida, og det treet som litt, sånn, litt I veien for sweet spot-linja. Og vi har da Knut Haaland på 10. Kastet da Kiss Goodbye-rocken sin, som han kaster veldig mye I Klæbu. Og spiller relativt safe ut. Jeg tror ikke han helt fornøyd med det der. Han ville nok ha at han skulle tørne litt mer. Ja, rocka har vel en tendens til å gli langt og tørne litt. Ja. Håkon I sin vakre skjorte. Sånn som han slapp en tidlig. Det mulig at vinkelen på filmingen lurer oss litt. Det kan hende. Så har vi da Eivind Bogen Brurok som har hatt en litt trøblet front 9. Håper at han får snudde til back 9. Han går vesentlig mye mer rett på. Kjem den tilbake da. Og der har du den OB-linja som du snakket om I sted. Den kommer fort I spill hvis du ikke får den safe faden som du så de andre gutta hadde. Midt imellom der så det gull. Så en rutinert spiller da, Peter Lunde, går høyere, litt bredere. Samme type disk, men har passert svingen og parkerer hullet. Helt nydelig. Jeg tenker at Peter tok tipset fra meg og gjorde akkurat det han skulle. Her det de diskene han bruker. Jeg tenker at det enten var en aviar eller en rock. Peter? Ja. Garantert en rock. En rock. Leoparden fra sør da. Konkveset. Han var klar til å putte, så kom Eivind som en skudd fra høyre side. Men det fortsatt god stemning, og det... Det viktig å holde smilet på plass. Ja. Håkon Kveseth har jo en teoretisk mulighet til å ta igjen Knut, men da må han jo sette alt og mer til. Det har han gjort frem til nå. Altså, den der var jo frem til nå? Men det der var jo... De blå flaggene jo 10 meter, så det der var jo... vil du gjette? 22. Her sitter den. Ut Haaland. Skjer ikke seg tilbake. Smiller rett I det der var 12 meter. Så jeg tenker når du leder med 10 kast så har du så fryktelig mye press og han begynner nok å slippe opp og kjenne på at... Skuldrene litt løsere og livet litt deiligere akkurat nå. Ja, han begynner vel å tenke på at han skal løfte bøtta etterpå. Her skal være grei skuring for Håkon. Ikke noe problem, som forventet. Enkel bølge for Peter her skal være. Men tar seg tida. Og det bra at han gjør det, for det kan jo friste å bare gjøre det kjapt. Har gjort det 1000 milliarder ganger før, og så, men han har nok gått på den samme smellen som mange av oss andre. Det gjør du ikke så mange ganger. Og en bogey på
Eivind der da. Da vi på hull 11, 100 meter rett fram over et lite OB-parti her. Et ganske lett hull. Ja, det vel banens letteste hull, både på siste finalerunde og i NM. Totalt? Totalt. Snittet på 2,9 under par, skulle du si. Skal være grei skuring for lead card her. Ser vi Knut. Ja, ble litt brei der. Hver gang sin. Ikke fornøyd. Men det noe med de hullene som fremstår bare, du skal bare rett frem, og så du ikke så lett alltid. Bortsett fra når Peter Lunde kaster. Ja, ja, men det ser ut med sirkelen, det 10 meters putt, det ikke ferdig. Det ikke ferdig. Men Peter, han treffer alltid på siste kastet. Har jeg hørt. Det var en vits. Håkon også litt bred, 10 meter 11, kanskje 10,5, 10,3. Jeg kjenner at jeg føler at de safer litt, og så blir det litt for... alle de som kaster her har jo det kastet inne rett på. Ja, men de kjører heiseren alle sammen. Ja. Det safeste, det var litt vind, og det er fort gjort at du kan, hva skal man si, droppe da, og ikke komme fram. Kysse chatting der. Og selv om han har dette klammegrepet, som du sier, på tidkast, så er det... Han jo ikke fornøyd med... Nei, han sparker minien og... Han vil ha den der. Ser oppgitt ut. Ja. Det er bra. Det betyr innstillingen noe. Til en champion. Håkon som akkurat det lille kneppet innenfor. Jeg synes det rart. Det lettere å putte fra innenfor sirkelen enn rett utenfor. Det Håkon helt enig. Han har puttet så bra. Har ikke gitt opp. Tror jeg. Han fikk jo et kast der. Fikk et kast, han er tilbake på tid da. Ja. Det er Peter. Tar seg tiden, du hører jo at det blåser litt. Ser det ikke så godt akkurat her, ser det litt på... Nei, det skal sies at de flaggene til latitude der, de ganske tung. Ja. Det vises ikke så godt, så back-to-back birdie der altså for Peter. Enkel tap-in skulle du si for Eivind her, birdie. På 8,5 meter. Nei. Fullført ikke helt der. Nei, det jo fort gjort å bli litt for forsiktig også. At man ikke skal bli for overivrig, og så ut bare rydder opp. Men samtidig så er nok Eivind kanskje dem av... på kortet som mest ivrig på å komme tilbake på spor. Helt klart, og det... Legg litt press på seg selv. Ja, han viste jo det også. Da er vi på hull 12, 120 meter, par 3. Det er litt oppover, og det er trangt rundt kurva, som gardet av en bunker i forkant. Her var ikke mye birdie, Sigrid. Nei, det hullet her er banens nest vanskeligste, faktisk. Så her hopper vi rett til... opp og ned. Kun 5 birdies fordelt på denne finalerunden. Snittet 3,3. Ikke så veldig høyt, men det var ikke så vanskelig å få par hvis man spilt for par, men det var lett å få 4 hvis man spilt for 2. Det ser veldig bra ut hvis den fader. Se her, ja. Oi da. Nydelig. Her er det så litt for lett ut. Det er veldig trangt rundt kurven her. Du har både hazarden og OB-linja som blir trang, i tillegg til at kurven står i en bakke. Ja. En helling. Så du skal både treffe og lande riktig, så du ikke triller. Og der ser skummelt ut. Det var det. Det blir ikke en enkel putt. Flink spotter. Markere der den gikk OB. Han må ha hatt en fantastisk opplæring. Knut roper oi i den slippe disken, og vi skjønner hvorfor. Den disken kom aldri tilbake. Rett åt skogen. Det er veldig tett og faktisk litt vanskelig å finne disken der. Som Eivind har jo lengden da.
Den litt skummel fordi... Der kommer den aldri inn. Samme skogen som... Også i, altså når kurven står som man gjør, å komme inn på en sånn skarp heis er jo litt utfordrende. Også hvis du skal gjøre det samme med legge deg opp, så er det en veldig kjapp fairway. Så det fort gjort å skippe OB. Så det, her må du være sikker på kastene din. Og et veldig flott innspill da. Forn, ja, grønt flagg. Ja. Gikk bra. Slapp av. Der så man at akkurat det skjedde. Blir for skarpt, og så triller den ned, og da er det fort gjort at den triller helt ned til OB-linja og rett forbi. Mens Knut, han går mer for flatere, og om noe så skipper han oppover. Skal se om jeg klarer å redde paren her da, Håkon, ifra der den gikk ut. Han mener jo at det er en enkel putt. Vi får se da, om var det geparden han, eller leoparden ifra sør. Er det Geo eller er det Leo han har? Han ser ganske rå ut uansett da. Ja. Tarzan. Tarzan legger seg opp. Ja. Nå var det noen underbukser som jeg ikke skal... Jeg switchet om. Eivind er litt forstyrret av naturen. Der. Veldig fin putt. Gjør det ordentlig. Og det er veldig gøy å se, fordi som du sa i sted, så var den... Han litt stiv. Fullførte nok ikke putten sin helt, men nå tok han seg tid og rettet ut armen og gjorde det ordentlig. Knut rydde opp en bogey her da. Ja da. Vi får det til å se veldig lett ut. Det er ikke lette putter det der. Litt lette putter. Og det er jo veldig forskjellig puttestil på guttene på kortet her da. Ja. Det må vi si. Morsomt å se på at det er mange veier til Rom. Det er litt gøy med disco for at man kan finne ut hva som funker for seg. Spesielt på putten. Absolutt. Her ser vi at det er da tre bogeys. Skal vi få et grønt tall her da? Skal Peter få turkey, som det heter så fint? Tre birdies på rad? Ja da. Ja da. Og da sier han til Håkon, hei, hei, hei. Hei, hei. Nå er han med i gamet. Og så er det tilbake til late disk da, i skogen. Vi hopper videre. Hull 13, par 4, 221 meter. Litt nedover, veldig ondulert. Vi skal først litt opp, og så litt ned, og så skal vi litt opp igjen, og så skal vi litt ned, og så litt opp igjen. Her gjelder det egentlig bare å spise så mye distanse som mulig uten å bombe Mando. Det er fort gjort å heise ut før Mando nummer 2. Man vil helst ligge litt til høyre for Mando nummer 2 på driven, så man gir seg selv en sjans for birdie look da. Mange som likte hullet her. Jeg fikk mye bra tilbakemeldinger på hullet også. Man får jo kastet litt, ordentlig. Og gjør det. Og hvis man treffer, så får man virkelig betalt. Så det skjønner jeg at folk liker godt. Vil ha litt... den ble nok litt høy. Det er akkurat sånn som du sier, at den fader nok ut og i OB. Før Mando. Det som er triks her, egentlig, du skal ikke kaste så veldig høyt over bakken, for det er på grunn av det droppet etter... Ja, den går jo opp og ned. Ja. Det er jo Leiv sitter her og peker. I det geoparden fra sør, gjør seg klar. Sa vel det rett før den gikk på tiden, da skal jeg gjøre noe morsomt da. Han har jo en vanvittig arm. Ja, ja, ja. Og for roller. Han går for roller. Oi. Jeg risker. Oi, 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 oi. Men han får jo betalt, da. Det der er fryktelig bra. Utrolig bra. Han har en drøy jumpet opp til kurv. Det var gøy. Han ser fornøyd ut, da. Ja. Jeg synes det er fint å se at de andre ler og smiler med en. God stemning, med andre ord, på kortet. Ærlig. Knut gjør akkurat det som jeg sa, som er safe og trygt. Det er å bare komme seg over den første bakken og legge seg på den lille volden der.
rett til høyre for andre mann do. Eivind, som, Eivind gjør det samme hvis den ja da. Som du sa, så har jo han ganske bra trøkk I armen. Men han gjør det riktige der, altså. Smart golf. Veldig smart golf. Jeg skjønner at det frister med folk, for folk som kan kaste holdt jeg på å si, mange hundre meter, men som vi ser her, så... Tricky innspill her, altså. Ja, for igjen så har bane... Drar det inn litt for mye til høyre her, Peter. Designeren satt kurven I en skråning, og rett under så det selvfølgelig OB, og rett bak det OB. Den ser bra ut hvis den feider, det gjør den. Ser veldig fin ut. Og sklir den mot kur, oi, oi. Perfekt. Det jo den putten du vil ha, vekk fra... God golf. så skal vel Knut gjøre det samme. Så litt bred ut. Skjønner man cola. En iskald cola. Ja, 13-14 meter. Her ser vi jo hvor vanvittig den driven der var. Bare luffe en putter bort. Blir faktisk litt lang nesten, men... 8 meter? Ja. Og sånn som Håkon har puttet I dag, så tror jeg ikke han synes det så stress egentlig. Her en litt ekkel putt hvis du blir litt for aggressiv. Det vet Peter, og ja. Legger seg faktisk opp. Veldig smart. Her ser du også, det ikke noe enkel putt Knut sitter igjen med her, rett utenfor sirkelen. Nei. Men, han gir den litt nyanser. Ja, den satt inn. For det der treffe pannebåndet på den og trille ut vondt uansett hvor mye du leder med. Da nesten så du bare må ta en re-throw fra der du putter fra. Den enkleste birdien har sett på det hullet der. Han får det til å se så lett ut. Det gøy da. Eivind da. Ja da. Ja da. Han tilbake igjen altså. Det kult å se at han klarer å snu det. Mm. Jeg kan tenke meg hvor lyst han har til å være litt show-off. For det, han har det jo I det seg. Men han spiller smart nå, det veldig gøy å se. Men start da. To birdies, en bogey, en par. Her ser vi da litt av crowden som følger med. Det var ganske bra med publikum vårt etter hvert. Det var det. Vi hadde god plass. Hull 14, 111 meter, minus 8 meter I høydemeter. Her ser vi at det ligger en kall på green. Det Martin, banemesteren, som har preppet banen I flere dager. Helt utslitt når vi skulle da gjøre dere dronefilminga her. Det et øyhull. Man må passe seg for hazarden her som rettet med kurv. Og så har man da den green som Martin ligger på her. Den da OB. I tillegg til alle semirøffene rundt. Et relativt enkelt hull med henhold til distanse og sånne ting, men det fort gjort å være sugen på en birdie her, og da det, kan det fort bli veldig trangt. Kan du fortelle meg hvor stor den gressedelen hvor kurven står på cirka? Du ser det her, hvor stor den 2-3 meter. Du tenker fra front, ja. Ja, det 5 meter kanskje? I det... Ganske trangt der. Håkon Kveseth bare legger den akkurat der han skal ligge. Kjøs som Eivind gjør akkurat det samme. Ja da. Parkert. En på hver side av kurven der. Børsene på kortet leverer. Skal vi se om... Oi, her får du inn skippen, vet du, det som med fairwayene her, som så kort klipp, de blir så rask. Ja, du så det på flere av de hullene, at det når du først skipper, så går det fort. Da går det veldig, veldig fort. Peter da, som kjent for å være veldig presis, blir faktisk litt tynn. Ja, han blir litt tynn der. Og da det droppsone. Men droppen jo laget for å kunne gå litt for den. Mm. Knut airballet. Eller legge seg opp. Eller legge seg opp. Han jo I posisjon til å bare egentlig byte back nine. Ja, men jeg gjetter at Knut ikke
har så mye trening på å legge seg opp, så jeg tror egentlig han prøvde det. Petter klarer da. Oi. Gir det et habilt rønn der. Skal vi se da om bogen og kveset viser tidligere og meget potensielt kommende Norgesmester hvordan det hullet her skal spilles. Det gjør Eivind lett. Knut tapper ut for en firer. Geo-leoparden. Tarsan. Kveset. Tarsan Kveset tar toeren her også. Og det er jo to hull på ett... Nei, to kast på ett hull. Ja. Da. Da, damer og herrer, er vi på hull 15, 136 meter. Det par fire. Det drøye 9 meter opp til der kurplasseringen er. Det en tarm som går langs med en krass venstre sving. Noen som hissig på grøten, som har lyst på en igel her, går rett frem. Det tunge greier, altså. Det tunge tak. Det et hull som skiller veldig mye. Det det nest vanskeligste hullet på hele turneringen. Ja, jeg jugdes da, fordi det var runden. Og det her altså det nest vanskeligste hullet på hele NM. Ja. Det fort gjort å bli passiv når man skal, hvis man skal legge seg opp her. Ja, jeg har sett begge deler, at man blir for ivrig. Eller for forsiktig. Eller skal gå for den, men egentlig ikke kan det. Ja, men har veldig lyst. Det kan være veldig vanskelig. Jeg er ganske sikker på at Håkon bare... Han går for det. Han går for den. Og i hvert fall nå. Ja, nå har han jo også i posisjon med når til Peter han, bakfra. Oi. Og han kan gjøre det. Der ser Obe Langer. Vi... Fytterak. Det er jo bare teit. Ja, altså, du sa det i sted at det ikke så mange som kommer opp der, og at han overdriveren er jo bare tull. Det er helt rått. Ja, det er helt rått. Jeg skjønner at han har på seg den skjorta der. Ja, jeg skjønner at han prøver på det når han kan kaste for langt. Hull nummer 15 er for øvrig Lykke Lorentzen sitt favorithull på denne turneringen, som vant NM. Så Eivind spiller god golf, legger seg helt perfekt opp for en birdie. Det ser ut som Knut også gjør. Ja. Flott å ligge der. Det er et enkelt innspill. Det er rart hvordan hodet forandrer seg når man har litt å gå på. Peter gjør det samme som Knut. Det er... Tripp, trapp, tresko oppi der, altså. Legger seg nesten opp på disken hans. Kan fort bli en starframe, da, her, hvis den driven til Kveset ikke var for langt unna kurva. Ja, det er helt sant, og det vil i så fall bli andre treeren han har med OB på kort tid. Det som er her med det hullet her, på driven så ønsker du å ligge så langt opp at du faktisk kan se kørga, for det er ganske ekkelt å ligge ned i bakken der, for da må du på en måte sikre litt på andre ting enn kørga. Petter med et fint innspill. Knut og nesten standstill. Det er ganske bratt, ganske ekkelt run-up. Jeg skulle til å si det at det er, du sa det der vil man ligge, men det er noe med, jeg synes ikke at filmen viser hvor bratt det egentlig er. Du ser der Eivind ligger, det er ganske fint, for der er det flatere enn der Knut og Peter lå. Ja, og han ser nok kurven veldig godt. Veldig fint. Utrolig fine innspill da, alle tre. Tekstbok. Der kan dere jo se, dere som gikk for den her over heia og ikke kom over, at det går fint å gå rundt. Ja. Håkon var litt unna. Ute likevel for birdie. Ja, 14-15 meter. Oi, oi, oi! Leker seg bare. Jeg tror han gepparden koser seg i de trønderske skogene. Trønderske jungel? Ja. Fin birdie av Knut der, og nå tror jeg han begynner å kjenne det litt. Det er igjen tre hull nå.
Ja, og han har, altså, la disse her få putte ut, så kan vi se på resultatene, men han har fortsatt et ganske klamt grep. Sju kast. Sju kast med tre hull igjen. Og han vet jo at... Nei! Nei, der gjorde han igjen. Bli for slapp. Det noe med timingen der som ikke helt samme. Ja, sju kast på tre hull med, og Knut gjør jo ikke de feil. Da ble det bare nesten starframe der. Vi hopper til hull 16, 99 meter. Her skal vi 20 meter nedover, par 3. Det er et øyhull, så hvis du lander i OB, så går du til droppzonen til høyre i bildet her. Nest letteste hullet på turneringa. Snittet 0,1 under par, eller snittet på 2,9, som jeg sier. Her kastet mange forehand. Lander man litt tidlig, så får man gjerne litt action i bakken og triller det mot kurva. Mange tok også en putter, overstabil putter backhand ned. Da. Et veldig morsomt hull. Så får vi nå se da, hvordan lead card løser arbeidsoppgaven som ligger foran dem. Det som også er veldig gøy med hullet her, er at nå ser du mot hull 17 og 18, mot headquarter, mot, altså... Knut ser nå kongepokalen glinse ja. Borti målområdet her. Det Håkon går litt langt, men det er godt. Men safe. Knut Haaland, han har jo vært... Han har NM-seier som junior. Ser bra ut den der. Det har han. Parkert. Han har jo også vunnet Pargolf-NM. Ja, og... Vunnet NC. Sammenlagt, ja, men han har aldri vunnet kongepokal. Noe jeg tror hans far kanskje har påpekt et par ganger. Om ikke direkte, så i hvert fall via forskjellige kanaler på internett. Jeg tror ikke så mye indirekte der i familien. Og fin drive av Peter der, så litt kort ut. Det er utrolig fin utsikt for oppe her når du ser utover. Du ser jo nesten hele banen oppe her. Ser jo nesten til Oslo. Oi. I det Eivind ja da. Eke med linja. Ligg på linja. Ser ut som det gikk bra. Her ser vi også Vegard Velve som gikk rundt med skårtavla hele runden. De skårtavlene var altså... Ikke så lett. Ganske massive, kan vi si. Stabile. Shouta til Vegard som vært hele runden. Og til de andre som... Det blir litt for langt. Nei. Ikke fornøyd der, Tarzan. Der, du kjenner deg kanskje igjen når du, nesten før du slipper disken, så kjenner du at nei. Det var ikke rett. Det var ikke riktig. Kroppsspråket til Håkon viste at det var en sånn type. Skal se Peter her da. Peder har ikke gitt seg, altså, nå er det jo en del fra Chase Card som er oppe og yppe, så han må jo, han må levere. Han spiller jo for bronsen ja. Da, i realiteten. Det å ta igjen Håkon med sekskast nå, det blir trangt på to hull. Ja, i hvert fall sånn som Håkon har spilt nå, så er det sikkert toget der har gått fra perrongen for en stund siden, men... Det er fortsatt mye spill. Man vet nok at Tommy Stengrimsen er heit. Ja, og Jonas Tangenhoff har... Kasper Skovli. Ja, det er flere navn som driver og vil opp på palen her. I det vi går til hull 17. Hull 17, ganske tricky hull, 132 meter. Du kaster nedover, men det er likevel litt distanse å bite av. OB-en til høyre gjør at... Heiseren ikke er nødvendigvis den mest, hva skal man si, den linja du tar, for da må du gå over OB hele turen. Mange kaster en turnover backhand eller forehand for dem som har det. Og så er det noen som drister seg til roller, har jeg sett. Har du sett det? Det har jeg sett. Det blir spennende å se hvordan de løser det. Veldig. Og her har jeg sett mye rart. Her tror jeg at
Knut er mest gira på å bare sikre en greie her. Ja, noe annet ville vært... Safe, som om en midrange, kanskje. Kiss kaster, goodbye midrangen. Kaster egentlig bare rett frem, og det jo ingen trygt. Grunn til å gjøre noe annet. Trygt og godt. Men Håkon må jo yppe seg litt her. Må, men vil sikkert. Her får vi en roller, vet du. Og den skal treffe riktig hvis han skal få den opp. Den ser jo veldig bra ut. Det må... Igjen! Går den ut, ser du det som? Han har tredje bra, altså, steinbra i kastet som går OB rett at med kurga. Ja. Nesten. Ja, han er veldig nesten. Jeg synes det veldig kult å se på. Altså, han er aggressiv. Tenk deg hvis han hadde... ta de tre kastene hvor han har kastet kjempebra, men jo er rett med kurga, så han har vært på minus 24 nå. Da har han vært bare fem kastet, tror jeg Knut har kjent mye mer på det. Hvis banen bare hadde vært litt annerledes. Ja, hvis ikke keeperen hadde stått i mål på straffen. I det Peter også må levere her, som vi var inne på i sted, var mistet kameramannen vår disken her. Ja, to, vet du. Se her, ja. Oi. Der. Oi, den skled litt. Ja. Det var nydelig linje. Rett på. Pro-line. Men ligger på en oppoverputt fra 14-15 meter. Peter, det jo, ja, det er mulig for Peter å ja. Sette den. Her får vi faktisk Kaiser-linja ja, fra Eivind Bogen. Han har jo distansen. Den så veldig fin ut. Oi, ja. Ja, på sirkelen. Det er frekt. Den er vanskelig å beregne. Jeg har sett veldig mange prøven, og... Enten gå alt for breit, alt for bratt, alt for langt. Altså det, for lavt. Og så er det den bakken. Når du lander med heist deg, så bare følger den liksom en meter over bakken. 28 meter ned i bakken her. Skal vi se. Det bør de her da. Oi. Oh. Det la seg. Det er det som er litt skummelt her opp, at hvis du treffer kurga, så bør den helst bli liggende. Ja. Bedre ut. Ja, veldig bra putt. Det er fullføren. Gjør det ordentlig. Jeg synes det er så kult å se. Han lar seg ikke vippe av pinnen av egne feil. Og det er ikke så ofte man ser. Eivind har ikke spilt så lenge, men han strammer seg opp imellom, og det er så gøy å se at han får det til. Han spiller voksengolf. Ja. Håkon setter den da. Par som skulle vært birdie. Som kunne, hvis bare. En kjemperoller. Jeg synes Håkon spiller ganske kult nå, rett og slett. Det er underholdende å se på. Ja, leke seg. Tar seg tida nå, Peter. Tar det inn. Vet at det er tredjeplassen er i spill. Ja, jeg tror nok han har fått informasjonen om at her er det ikke noe for gratis. I Trøndelag kan alt skje. Og som vi ser her. Her ser vi ut at Tommy Stenglimsen har gått forbi med et kast. Han har gått en kjemperunde. Ligger på minus 8 på runden. Det er utrolig bra. Ja, det er knallbra. Håko nå har jo en kjemperunde. Jonas er oppe og nikker på... Minus 7. Mens Kasper, han er jo på ypper seg. Han ja, her også. Ser vi at det er tre som spiller egentlig om sølve i bronsjen her. Ja. Tommy, Peter og Jonas. Det blir spennende å se hva som skjer på hull 18. Hullet som vi... I norsk riksdiskasting sponset med longest putt. Det er da et par firehull, 173 meter. Mye er gjort hvis du har en god drive. Får du til å komme deg over det røffområdet, eller det hazardområdet, som ikke er hazard, da, men som spilles som hazard i golfen. Så er det innspillet egentlig relativt greit. Det er mange som går for bredt ut til høyre. Ja. Og ikke kommer inn igjen, og så er det noen som går litt for tynt og fær ut da tidlig venstre. Veldig typisk hull du må treffe linja di på, og det snitter jo på 4,3, så ganske godt over. Det er altså et par fire hull. Her står de og ser, jeg tror det går opp for Peter at han må ha en eagle for å ta bronsjen, for Tommy satt birdieputten der. Ja, Tommy satt en ganske heftig birdieputt der. Ja, for du sitter oppe der og skikker på det, jo. Jep, det gjør jeg. Og den var, det var ikke akkurat bare en tap-in med masse publikum. Jeg lurer på om Rita Ottevik stod og så på. Jeg var der. Høyt press. Så Eivind da, for å
Sile sin første NM, men ja. Decent innsats, må man si. Det der jo virkelig det man skal gjøre for å gi seg selv. Tenk Knut her nå. Han kan gjøre ganske mye gærlig og fortsatt gå igjen med din bøtta. Ja, det kan du si. Og så gjør han det der. Gjør han det der. Det bra gjort. Løfte litt på skuldra og lette litt på vesten. Der forsvant 100 kilo. Ja. Det deilig å klare fort gjort og ville for mye. Jeg skal være forsiktig. Men det liksom ikke helt i Knuts ånd å gjøre det. Det bare spille som han skal. Skal da Håkon gjøre det for fjerde gang da han kjempedrav ut i OB? Ai. Neida, jeg god. Han fikk god. det så kallet for gummitasjen? Men det en kjempedrav, som du sa. Det langt, og det meget precis selv om han lekte med mobilinja der. Det der langt. Det langt. Det morsomt å se på Håkon når han... jeg vet ikke om han har spilt sånn om han har vært i kamp om bøtta. Nei, det vet jeg ikke heller, så derfor det litt gøy at han holdt det på seg ikke. Men han leker seg, koser seg. Men det kult at det får frem... Håkon jo gammel spyrkasser, så han har jo armene til å kaste langt. Men at han gjør det sånn... risikerer så mye som han gjør det. Jeg synes det gøy å se på. Og han blir jo så vidt belønnet med det. Så spinning, Peter. Sett den innspillet nå. Så... Han må jo bare gå for kurv. Ta i for tredjeplass. Ser da bra ut til deg. Oi. Jeg får jublende applaus fra publikum. Da vil jeg tro at en glad Tommy oppå der. Det vil jeg også tro. Det er vel... første gang han på pallen på et NM. I hvert fall i single open-klasse. Fint innspill av Eivind. Veldig fint innspill av Eivind. Det jo OB hele veien der. Tror du kan også kjenne en del press på sitt første NM. Lead card blir filmet. Ja. Jeg synes han har gjort en kjempejobb. Knut, jeg synes det bra gjort av Knut også. Det er ganske presisjon i det kastet der. Det kjedelig. Altså, han har råd til å bombe, men det kjedelig å gjøre det likevel. Ja. Jeg en perfeksjonist. Og det ser man jo at man får betalt for. Han har spilt lenge. Ja, flamboyant kast der da. God stemning. Det var veldig god stemning her. Da ser vi også far Håland følge med argusøyne når sønnen tar bøtta. Og da har han nok et kort mindre å spille på i heimen, Jostein da. Ja, han har nok det. Jeg tror nok han er stolt selv om... Fin birdie. Jeg lurer på om det rundens første starframe. Det kan hende. Og der fikk også Håkon være med uten OB. Der satt den. Og der endelig kan han krone seg med kongepokal og Norgesmestertittel. Jeg tror at Knut... spesielt nå mot både Håkon og Peter som har vunnet NM. Peter Lund har vunnet NM 3 år på rad. Og Kveseth før der. Ja, og Kveseth var før der, så jeg tror det her et bra... Han vant ikke bare med litt, han vant Nei. Med åtte kast. Han satt skapet på plass og sa i Norge, nå er det jeg som er kongen, rett og slett, bokstavelig talt. Håkon tok sølv, Tommy Stengrimsen tok bronsje. Vi takker alle for oss. For oss. Men før vi gjør det så må vi også gratulere de øvrige som ble norgesmestere i de diverse klassene. Da det Lykke Lorentzen som ble norgesmester i dameklassen. Lars Zombie som endelig tok holdt jeg på å si bøtta, men i hvert fall Norgesmestertittel i masterklassen. Gratulerer. Knut Hummelvoll vant Grandmaster, og Morten Kristiansen tok hjem titelen i juniorklassen. Gratulerer alle sammen. Gratulerer alle sammen. Vi takker for oss. Takk for oss. Og ha et godt nytt år. Og en deilig ny sesong. Vi hørs. Hei.